Fotballsnakkes med Æresporten. Hei og hjertelig velkommen til en spesialutgave av Fotballsnakkes, som utelukkende er via kampen om storbyen. Lokalfotballen den begynner å rulle igjen til helgen, og jeg har fått med meg daglig leder i Randaberg, Erik Nevland, og daglig leder i Brodd og tidligere RR-journalist Øyvind Jacobsen i studio for å snakke litt om det. For å begynne litt med deg, Erik, du er tilbake i manesjen, kan man vel si, i fotballen her nå. Hvordan er det å gå fra Luis Suárez og Ryan Giggs til Martin Hestvik og Simen Våge i Randaberg? Det er en relativt stor overgang. Ja, men har jo dette skjedd gradvis da, så det har ikke gått... Så det har ikke vært så veldig brått. Nei, det har vært veldig kjekt. Det er sultne, unge, ambisiøse spillere, så det er kjekt å jobbe med de. Fortell litt om rollen din og hva du gjør i Randaberg, og hvordan hverdagen din er nå. Ja, nei, jeg er daglig leder da, så det innebærer jo en del sånne administrative ting, og så er det litt se på klubben i forhold til hvordan vi gjør i forhold til ungdomsavdeling, barneavdeling og voksenfotballen, da, så det er så fint hette. Ja, for Randaberg er jo en relativt stor operasjon, det er mange lag, det er en stor klubb. Det er et stort idrettslag som ligger på rundt 1300 medlemmer, så det er klart det betyr veldig mye, og det er jo en breddeklubb i utgangspunktet, så det prøver vi å ta vare på. Øyvind, dere er tilbake i 3. divisjon etter et år i 4. Hvordan vil det være å komme tilbake i rampelyset? Nei, det blir gøy for oss det. Vi er jo en liten klubb i forhold til Randaberg og andre, og 4. divisjon er jo noe helt annet enn 3. divisjon, så det blir gøy. Men Brodd er jo en klubb med veldig mye entusiasme rundt. Ja da, det er kjekt. Folk på Storøy bryr seg om klubben sin, og det tror vi kommer til å se også i år. Akkurat det med at folk bryr seg om klubben og at det er mye entusiasme, det er en av de tingene som er tiltalende med 3. divisjon. Vi har tatt en tur til Riska og snakket med en skikkelig klubblegende. Hva holder du på med, Reine? Altså, spillerne går ut inn i garderoben her, og strømmen går hele tiden. Tekniske problemer. Noen tekniske utfordringer gjenstår på Riska stadion før seriestarten mot Randaberg fredag. Og klubblegenden Sveinung Sjørestads sportslige vurderinger er nok langt bedre enn de han foretok inne i sikringsskapet. 446, hvor mange kamper har du? Nei, 435. Skal ikke ligge på deg noen, altså? Nei, ikke i det hele tatt. For Riska. Og så gikk spillerne ut inn her, for strømmen gikk her litt. Strømmen går her, ja. Det er fordi det er noen overbelastet den ene kursen, vet du. Så jeg vet ikke om det er de som er for heit eller hva det er, men noen må det jo være. Får dere kontroll på dette seriestart? Ja, selvfølgelig. Du har sett mange Riska-lag og spilt utallige selv. Hvor sterkt er dette Riska-laget her, tror du? Ja, det tror jeg er ganske sterkt. Så du mener det skal være en reell sjanse for dem for å overleve? Ja, absolutt. Det bør være det. Det bør være det. Er det et lag som kan overraske og ja, hamle? Ja, det tror jeg. Det tror jeg, ja. Det begynner å bli noen år siden Sjørestad la opp, men han stiller mer enn gjerne opp for lag. Det er kjekt også å være litt med i den 3. divisjonen, så jeg tror Salko er litt sånn kjekke lag. Det er jo det, mye reising da. Jo. Men det får vi jo ta. Har du klart over 400, så klarer du noe. Er du med i laget noe nå? Jeg har sagt at jeg kan kjøre dem hvis de trenger sjåfør på bussen når de skal ut og reise på langturene. Er det du som har med kasseøl på hjemmeveien også? Nei. Slutt på de tider? Det var bare meg som holdt på med det. Og lagets trener, Simen Egeland, han er enig med kongen. Han tror Riska vil overleve i divisjonen. Vi har mye å spille for, og vi har mye å vise, så jeg håper at folk blir overrasket og begeistret over Riska. Ja, hva blir de begeistret over? Er det entusiasme? Er det spillet dere et finspillende måte å spille fotball på? Da? Det er en blanding av alt, mener jeg. Jeg synes vi er flinke å spille fotball, spiller fint. Entusiasme, som du sier. Du ser det godt trøkk på stadion her i dag. Og gutter er gira, og vi har et kjempe miljø. Og det tror jeg smitter over på banen, og det viser lang vei. Så. Erik, hva er det som fenger med lokalfotballen? Hva er det som får folk til å føle så voldsomt med på disse kampene som er langt under toppnivå? Hva tanker har du om det?
Det er jo tilhørighet, tror jeg. Altså, det er klubbene som folk opprinnelig kommer fra og bryr seg om. Så klart du har Viking på toppen som skal være flaggskipet, men så har du alt det andre rundt som er med på å skape spillere og som er med på å skape entusiasme blant foreldre og voksne. Men er det et særnorsk fenomen, eller var det like stor interesse i England og Nederland for lavere divisjoner? Altså, i England er det jo, men det er jo som regel profesjonelt da. Men systemene er satt opp på helt forskjellige måter, så det er ikke sammenlignbart på den måten. Men det er jo kjekt å ha noe som bydelene kan slåss om og krangle om og fighte om. Så det er jo det som gjør det litt spesielt. Hva tenker du om det Erik sier, Øyvind? Er han inne på noen av de mest sentrale punktene, eller har du noe å tilføye? Ja, altså, jeg synes jo at det har blitt en sånn mer seriøsitet i tredje divisjon som er i nå. Da. Altså, nå trener jo laget 5-6 ganger i uka. Bare for noen år siden så var vi nede i 2-3 på de fleste lag, og nå henger du ikke med hvis du ikke trener 5 ganger i uka. Så jeg tror nivået er mye bedre nå. Og så er det jo det som Erik sier, at det er litt sånn identitetsskapende med lokalfotballen. Og så har det vel blitt litt mer interesse fordi at Viking ikke har vært så heldige, men vi får håpe at det snur. Erik, vi må snakke litt om Randaberg og årets sesong. Hvor står dere? Hva gjør du deg om den troppen dere har? Vi er veldig fornøyde med den troppen vi har egentlig. Det som var utgangspunktet vårt når vi startet, det var at vi skulle beholde den kjernen i gruppa som vi hadde i fjor. Og det var veldig viktig for oss, og så fikk nye spillere eventuelt komme i andre hånd. Så har vi fått inn et par som er med å heve nivået. Og det er god konkurranse om plassene, og mange spennende unge spillere som er villige til å trene og utvikle seg for å bli bedre. Så vi ser lyst på det. Er dere klare og modne som klubb for å ta det steget etter hvert nå tilbake til 2. divisjon, som vel kanskje er det naturlige for en klubb som Randaberg? Ja, modne, altså, vi har ikke noe veldig fokus på at vi skal rykke opp. Vi prøver å ha et utviklingsfokus, og så vil det et opprykk eventuelt komme som en konsekvens av at du gjør ting riktig. Det er klart Randaberg som klubb, og med den bydelen og alt, så er det klart at det hadde vært veldig kjekt å være i andre divisjon, men det er mange andre lag som er med og fighte om det, så vi konsentrerer oss om oss selv, og så får vi se hvor vi ender. Det er et kjedelig svar, men sånn er det. Hva med Brodøyven? Hvor står dere etter opprykket? Nei, vi rykte opp med veldig liten margin. Har mistet vår beste spiller fra fjor, Espen Erseid, som var spillende trener, og har fått inn noen. Så jeg tror sånn, spiller for spiller, så står vi omtrent likt, så det blir en beinhard kamp for å holde plassen. Men dere har det som mange mener kanskje er divisjonens beste trener i Bjarte Lunde Åsheim. Hva betydning har han hatt for miljøet? Nå vet ikke jeg hvor gode de andre trenerne er, men at Bjarte er en fryktelig god trener, det er det ingen tvil om. Og han har på over natta skrudd om treningskulturen på Midtjord, og det tror jeg vil være veldig bra for oss i denne sesongen. Han er fryktelig flink, og jeg er redd for at vi ikke beholder han så veldig lenge til. Et annet nyopprykket lag, det er Riska. Vi har tatt en tur ut og tatt en prat med den hjemvendte sønnen, Torger Mortland. Blir Riska en kasteball, eller blir det et lag som bider fra seg? Vanskelig å si. Vi har spilt de treningskampene vi har spilt av året, helst mot lågere divisjoner, men vi skal jo bide fra oss, det skal vi. Vi har trent godt vinter, og så får vi opp en god start. Det kan bli en kjekk uke av dette her. Så ser jeg at det er jo potensial. Altså, du kom tilbake igjen, Vetle Myhre. Det er en del spillere med erfaring også etter hvert. Ja, det er Vetle veldig god spiller i den divisjonen, så det kan bli spennende. Ja, mange tror kanskje at Riska vil være et lag på den nedre halvdelen. Er mål å overleve divisjonen? Helt klart, det er det. Vi har liten stall, og vi har jo ikke juniorlag heller, så det er lite å ta av her inne. Det er ikke noen som kan komme opp og... Nei, det er lite av det, men de er unge og gode de ser her, da. Så ja. Vi får satse på å holde plassen. Vi må mene litt om hvordan vi tror dette kommer til å gå. Øyvind, du har jo fulgt lokalfotballen meget tett over mange år, både som journalist og som involvert i Brodd. Hva ser du for deg? Hvem kommer til å ligge i toppen i år? Så vi begynner med bonden, så tipper jeg det blir de nye opprykket laget, oss inkludert. Vaulen, to av lagene, kanskje i hvert fall spesielt Verd.
toppen. Ganske soleklart Viking og Stord kommer til å utgjøre en duell der, og så blir det Vardenese, Stål og Randaberg. Spesielt, jeg har jo notert meg at Nevi har signert for Randaberg meldt overgang, så det kan jo bli en joker. Ja, for du har spilletillatelsen i orden, Erik, og du kan faktisk finne på å gjøre comeback som spiller her nå. Ja og nei. Spilletillatelsen i orden, jeg har meldt overgang og alt det der, men det er mye gale som skal skje for at jeg tar på meg fotballskoene igjen, det er det. Så du ligger ikke hardtrening i sammen med laget? Definitivt ikke. Men det har blitt noen sporadiske økter, så det er ikke helt, du er ikke helt utrent det. Jeg synes jo det er veldig kjekt å trene da, og jeg synes det er veldig kjekt å være med og bidra. Så det er klart jeg har vært med på noen treninger, og spesielt når jeg var på treningslær, så var jeg med. Og synes det er utrolig kjekt, og håper jeg kan lære ifra meg noe. Det er jo det går på. Så jeg skal ikke inn og ta noen plass ifra sultne, unge, gode spillere. Så de skal få lov å kina de. For å snakke litt med deg også om divisjonen, er det vanskelig å spå om den avdeling 6 i år? Ja, det er det. Jeg, personlig så har jeg ikke oversikten over hva de andre lagene står for, egentlig. Så, og for så vidt ikke så interessant heller. Vi er veldig fokuserte på det vi skal gjøre, og så hører jeg jo at Stord er god, og Brodd kommer sikkert til å kjempe i toppen, så det blir en spennende sesong. Din gamle klubb. Øyvind, kan det være noe i det? Kan dere rode dere opp i toppen? Nei. Og sånn er det jo hvert år med Brodd, at alle tipper oss oppe. Og så viser det seg at jeg får rett hver gang at det blir mye dårligere. Tror du tippet oss på opprykk i det året vi rykte ned. Så Brodd kommer til å kjempe i bunnen, men den fighten skal vi ta. Erik, vi må... Viking 2, din gamle klubb Viking med dette toalaget, bør ikke det være en veldig naturlig oppbrukskandidat med den unge satsningen de har og en relativt bred stall i år? Jo, definitivt. Det er såpass mange gode fotballspillere som springer rundt oppe på Jotta at de bør absolutt være med å kjempe der oppe. Men det er klart der er det jo mange faktorer som spiller inn, så hvis det ringer mobilen til Jakobsen. Nei, så de kommer helt sikkert til å kjempe i toppen, og de har en slue rev i Thomas som trener også, så jeg er sikker på at de kommer til å kjempe oppe. Et av lagene som garantert har lyst til å ligge oppe i toppen, det er Vardnes. Vi tok en liten drøs med Mikael Hebnes Olsen. Hvordan synes du denne stallen ser ut i forhold til sånn som du har sett Vardnes tidligere? Du var jo med en del i fjor også, har du sett laget? Ja, jeg mener bestemt at stallen er forsterket med mange gode spillere i hvert ledd. Jeg mener nok litt tynne og litt utfall for skader. Ja. Så utover sesongen så er vi avhengig av at alle holder seg friske, vi unngår dumme karantener og den type ting. Men spiller for spiller, og i hver lagdel så ser vi sterke ut. Er det ikke litt sånn for alle tredjedivisjonslag at de skulle hatt litt bredere steller, litt flere spillere, for det er tøffe kamper? Ja, det er tøffe liga, og mange som må stå over av ulike ting, så alle hadde nok godt av et par til spillere, men nå er det ikke sånn at man bare gjør det beste i situasjonen. Se på den pilje dere skal ut i, hvem er favoritt? Nei, forhåndsfavorittene på papir er vel lagene nordpå. Men jeg tror nok at vi kommer til å henge med der, og Viking 2 er jo alltid tøffe. Så det er mange som kniver om de øverste plassene. Brodd tar også forsterket seg direkte etter opprykk med nye trøyner og flere spillere. Kan de blande seg opp i det? Det tror jeg ikke. Nei. Selv om, og da er Øyvind Jakobsen veldig fornøyd, for han vil snakke laget sitt ned. Ja, det har jeg fått med, men jeg tror, ikke, de holder, jeg tror ikke de henger med i toppen. Nei. En av de tingene kanskje som folk gleder seg virkelig til når det kommer til at Brodd kom opp igjen, det er jo dette denne derbyet mot Vardenes, denne hatkampen som det nesten har utviklet seg til å bli. Det er noe spesielt i kampene der, Øyvind. Ja, det har dessverre blitt det. Det er en elendig reklame for fotball og lokalfotball. Hvorfor det? Det florerer jo med røde kort. Vardenes har vel ikke gått av banen mot Brodd på 5 år uten å ha fått røde kort. Og det er filming, og det anbefales ikke å se for noen. Men folk elsker det jo. Ja, jeg gjør det, og jeg gjør det jo selv også. Altså, men det er ingen god reklame for lokalfotballen. Ellers så er det mye bra. Det er jo litt spesielt da, at på botlisten til Vardenes, så er det jo, de får jo bøter spillerne for røde og gule kort. Bortsett fra mot Brodd. Der er det lov. Ja, det sier jo sitt, så de får styre på. Dere kontra ikke med å gjøre det likt? Nei, vi prøver å oppføre oss og ta den kampen som en helt vanlig kamp, men det sier seg selv at det blir ganske vanskelig.
Dere er jo også, Erik, involvert i en kamp som smeller litt, og det er jo Vardenes, det også, som vel er sånn geografisk sett den nærmeste naboen til Randaberg. Gleder du deg til å være en del og være med på de matchene? Jeg gleder meg til å være med på alle kampene. Det er vel et lokalderby i lokalfotballen, kanskje, men jeg kjenner ikke historien så veldig godt i forhold til de kampene tidligere, men det er jo bra Vardenes å ha gjort seg såpass lite likt at alle vil slå dem. Så vi får bare håpe på at Vardenes spiller før vi møter dem, så det er litt karantene og greier. Det hadde vært fint. Men for en mann som har vært med på relativt store derbyer rundt omkring, for en som har spilt Viking Bryne og dette greiene her, kommer du til greier å glede deg over kamper med så liten lokal avstand som smeller i tredje divisjon? Ja, jeg har jo fått kjent litt på det allerede, at det er jo fantastisk kjekt, og spesielt når det går bra da, så er det jo knallkjekt. Så det er litt sånn, når du har vært i miljøet og levd av det i mange år, så synes du det er kjekt. Vi må snakke litt om anleggssituasjonen i klubbene. Øyvind, du himler litt med øynene. Dere står uten et klubbhus, og dere står vel uten garderober, det er vel provisorisk. Kan du si litt om hvor situasjonen står, og hva fremdriften er på det? Nei, jeg skulle gjerne ha sagt det, men jeg vet det ærlig talt ikke. Altså, det er utsettelser og forskjellige meldinger hele tiden, en skole som plutselig skal inn på banen vår. Og sannheten er at vi har klart dårligste banedekning i Stavanger by av bydelen. Vi har to baner i hele bydelen. Vi har en brakke og to som klubbhus. Vi har for lite garderober, sånn at jentelaget som jeg trener for eksempel ikke kan skifte inne. Så jeg er litt oppgitt. Vi står også øverst på liste over for å bytte ut kunstgrasbanen, men der var det vel heller ikke satt av penger. Så det er en frustrerende situasjon å være i, og der skulle jeg gjerne vært i Randaberg sine sko. Ja, for Randaberg går med planer om en flytting fra gamle Randaberg stadion. Det skal bygges et nytt anlegg i nærheten av Randaberg Arena. Kan du si litt om det prosjektet og fremdriften i det, Erik? Det jeg kan si om det er vel at tegninger og alt er klare, og vi venter vel egentlig bare på godkjenning før vi setter i gang. Sånn sett så ser det veldig spennende ut, og da får vi også samle all aktivitet, og det er jo noe som ville vært kjempepluss for oss. Så er det jo klart det er kjekt å ha en fin stadion å spille på. Så det er klart det er veldig, veldig spennende planer, og vi er kommet langt, men vi er ikke i mål. Men dette er jo et prosjekt som er i mange, mange, mange millioners klassen. Det er jo ikke snakk om å flekke opp 10 millioner for en ny kunstgrasbane. Altså, det skal brukes en del penger på denne nye arenaen. Hvordan er det med finansieringen til dette prosjektet? Det er det ikke jeg som sitter på, så det skal ikke jeg uttale meg så mye om. Men de hadde ikke gjort det hvis ikke det gikk, for å si det sånn. Så alt er innenfor rimelighetens grenser. Bare skyte inn at våre planer også er klare, våre tegninger er klare, vi har finansiering på orden, men Og deres prosjekt er billigere enn Randaberg sett? Ja, selvfølgelig. Men vi kan ikke selge tomt til boliger sånn som Randaberg skal finansiere det med. Avslutningsvis, vi må ha noen tips foran seriepremieren. Øyvind, dere skal møte Verd 2 på bortebane. Hvordan går dette? Det blir vanskelig. Jeg håper jo at vi får med poeng, må være positive, så 1-1. 1-1. Erik, dere har riska også på bortebane. Du ler godt av Jakobsen. Positivitet har jeg aldri opplevd. Så, nei, hvordan går det med? Det er selvfølgelig. Hvor mye? Ja, nei, det vet jeg ikke. Det er samme det. 1-0, 2-0, 1-2-1. Et fett, bare med vinner. Og kommer Erik Nevland inn og avgjør dette i det 90. minutt? Overhovedet ikke, han skal på fest. Det var klar tale. Da sier vi takk for oss, og god seriestart.